Ja, och gratulerar med sötna majo till alla på Ila skole. Ja. Så har vi Ila skole. Ila skole, gratulerar så mycket med dagen. Hurra för alla nere på Ila skole. Gratulerar med dagen. Is it Ila or Ila? I don't know. How's everybody doing out there in Ila skole? Hej alla på Ila skole. Ila skole. Gratulerar med dagen. Kära Ila skole, gratulerar med dagen. Gratulerar med dagen till alla på Ila skole. Hej allesammen på Ila skole. Jag vill bara önska dock en fin 17 maj-firing. Gratulerar med dagen allesammen. Hallå alla där på Ila skole. Gratulerar med dagen till alla på Ila skole. Hej Ila skole. Gratulerar med dagen. God 17 maj till alla där. Jag vet det är skit med pandemi. Men det är fortsatt lov att spise is, pølse och kosa sig mer än vanligt. Ja, för det är lov att gønne lite extra selv om det är lite annorlunda enn meg. Dere får heller ta ett sekkeløp och løpe runt med en potet på en skje sammen med familien istället. Vi får håpe det at neste år, da blir det trengsel och tett i tett med mennesker at vi nesten står oppå hverandre, for det trenger vi nå. Det her går over. Skikkelig dumt at det ikke blir noen 17. mai-feiring i år heller. Men jeg har en løsning til hvordan det kan bli bedre. Og gjett hva det er? Masse is. Masse is. Så mye is. Jeg vet hvertfall for min egen del. Jeg har som mål å spise 7 is i år. Jeg har selv faktisk, en gang jeg har testet i går, jeg kjøpte nonstop-pakke is, 6 stykker. Jeg spiste 4 av de samme dag. Selv om det ikke var 17. mai, så kan jeg tenke dere hvor mye is jeg kommer til å spise. Spis en is for meg. Så mange is og pølser som dere bare vil. Pølser med brød. Rekorden min er 10. Og det anbefaler jeg ikke, for da ble jeg skikkelig dårlig i magen. Prompa masse. Og så får vi heller ta en skikkelig, skikkelig feiring i stort opp. Hvis dere skal gjøre, hurra for 17. mai! Og så får dere kose dere maksimalt. Være flinke på skolen, høre på foreldrene deres og høre på læreren. Men jeg håper virkelig at dere koser dere i dag. Jeg håper dere spiser masse is, synger masse sanger, masse vafler, og plager mamma og pappa så mye dere klarer. Eller bare se alle episodene av Pablo. Det også er jo en mulighet. Men en ting dere må huske som er viktig, det er at hver og enkel av dere er superkule. Dere er rå, og dere er unike. Så husk å kose dere masse, masse, masse. Kos dere. Og ha en skikkelig fin dag. Hipp hipp hurra! Hallo alle sammen. Håper det er bra. Min eneste jobb og oppgave her nå, det er å ønske alle en riktig god 17. mai. Og selv om vi ikke kan være sammen, ta vare på hverandre. Vær gode og vær blide. Og om et år, så er det vanlig 17. mai igjen. Eller som Ola Halvorsen ville sagt. Bare vær deg selv 110%. Gratulerer med dagen! Gratulerer med dagen! You guys out in Oslo, Norway are doing the right thing. All you fourth graders that are making a music video instead of selling cake. Man, do I respect that. So shout out you fourth graders. LD loves you.